Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og jeg er Pia. Og i dag så er vi her for en ny Glossy Box-video. Igjen så har vi fått boksen før måneden er slutt. Jeg synes det er kjempebra. Dette er da mars-esken. Ja, det er ikke så mye mer å si, vi bare kan... Ja, vi har ikke åpnet den enda, vi har bare tatt den ut av pappesken, så det her er... Ups! Evne, eller tema den måneden her, er Bold Beauty. Og bakpå her så står jo produktene, så den skal vi ikke se på. Først er det kort, Add a Dash of Color Urban Ears. Og det er... Det er en sånn, bare en sånn, sånn discount code. Yes. For øretelefoner. Så hopper vi inn i esken. Vi hopper ikke inn i esken, for det er ikke plass til, men vi åpner i hvert fall. Sånn ser det ut. Det første jeg ser, at jeg synes det her er litt rart. Er ikke det her den vi fikk forrige måned? Skal vi se. Jo, det første vi har er... En sånn pakke med Mythical Oil. Color Glow Oil. Jeg lurer litt på om det her er den samme som vi fikk prøve på forrige måned. Det ser sånn ut. Ja. Vi har også fått en ganske stor flaske av den. Noe som jeg synes er veldig bra. På kortet så står det at originalproduktet, som er på 125 milliliter, det kan umulig være det her. Det her er 45 milliliter. Ja. Originalproduktet koster 275 kroner. Ja. Så det er jo... Men det her er en ganske bra størrelse da, i forhold til det vi fikk på de små prøvene. Men jeg synes at det her er veldig bra, for da har vi ganske store størrelser av både sjampoen, balsamen og nå olje. Så følger det, fikk vi bare en sånn lapp fra Makeup Store, hvor det står at vi, hvis vi besøker en av butikkene deres, så kan vi få en gratis eyebrow shaping. Så da kan du sikkert gå inn der, så kan de ordne på bryna dine. Hvorfor vi fikk den lappen er fordi at det er et Makeup Store-produkt i esken den måneden her, og det er jeg utrolig glad for. Jeg trodde ikke vi kom til å se noe mer Makeup Store-produkter nå som det samarbeidet var over, men det er jeg veldig glad for, fordi at jeg synes Makeup Store-produktene vi fikk under det samarbeidet var utrolig bra. Det her er en slim lipstick som koster 170 kroner. Jeg fikk i farge 180. Sheer, og jeg fikk 101 sheer. Oi. Min var dritrød, for å si det sånn. Min er brun. Oi. Men han var ikke så gæren. Det er fargen. Jeg synes den var kjempefin. Ja, den var ikke så... Han så ikke... Den her ser veldig brun ut i tuben, men han var ikke så brun når jeg tok den på handa, så jeg tror faktisk den her kan bli veldig, veldig fin. Jeg likte den fargen her veldig, veldig godt. Den ble ikke så rød som han så ut som i tuben, men det gjør ikke noe. Han er nesten litt mer rosa enn han er rød, synes jeg. Så det her blir veldig spennende å prøve på, for den synes jeg, den tror jeg blir kjempefin. Så har vi et produkt fra Elizabeth Mott. Det er noe vi har fått. Vi har fått flere produkter derfra før. Ja. Dette er You're So Fine Waterproof Liquid Eyeliner. Og for full størrelse så koster den 148 kroner, og det her er full størrelse. Den ser sånn ut. Jeg digget pakningen på den her. Jeg synes den var kjempefin. Det her er fargen Glitterati, så det sa vi jo veldig fint. Jeg vil jo da... vent da. Det er skrukorken. Oi, sånn. Ja, den er svart med glitter i, som du ser på, den kom fram skikkelig bra på kamera egentlig, ser du sånn her ut herfra i hvert fall. Jeg er ikke noe flink med liquid eyeliner i det hele tatt, den her er waterproof i tillegg, så hvis man gjør noe feil så kan det bli morsomt. Det er glitter i, jeg vet liksom ikke helt når. Men jeg har litt lyst til å prøve den, for jeg synes den var skikkelig fin, så det er... Den kan være kjempefint til sånn nyttårsaften og sånne ting, men det er jo noen måneder til, men da har vi. Pluss at, nei, jeg digget pakningen, det må jeg si.
Det ligger også da en sånn lapp fra Bangerhead oppi her, der vi kan få 25% på Elizabeth Mott-produkter. Så den bør vi ta vare på. Baksiden er det også en at du får 100 kroner å handle for hvis du handler for over 499 kroner. Neste produktet er en loose eyeshadow fra et merke som heter Glaze. Jeg har aldri hørt om det før. Fargen er G1, tror jeg. Det ser ut som en sånn slags lys champagnefarge. Og den koster 39 kroner for 2 gram, og det tror jeg det her er. Det er ikke godt å vite. Nei. Men jeg tror det her er 2 gram, så jeg tror den koster da 39 kroner. Min hadde lekka litt, så det er en ganske gjennomsiktig farge, men det er ganske glitter i og sånn, så den kan være morsom, eller morsom, kan være fin å ta kanskje opp på annen mørk øyenskygge eller noe sånt nå. Så det blir spennende å prøve. Så helt til slutt så har vi det produktet her. Dette er en Naobei Natural and Organic Moisturizing Peeling. Det er en ganske stor størrelse, det er 100 ml. Skal vi se? Det er sikkert... Ja. 179 kroner koster den her. Den her har vi også fått noe annet i tidligere. Det var en sånn shampoos og en shower gel i en. Som vi har brukt opp begge to på. Og vi har til og med kjøpt den på nytt. For når vi fikk den i glossoboksen, så brukte vi den bare som dusjsåpe. Men så så jeg at det var flere som hadde skrevet at han var veldig fin som shampoo. Så da ville jeg prøve det. Så da har vi kjøpt den på nytt, for vi fant den på tilbud. Men jeg er veldig, veldig spent på å prøve den her. Jeg har litt lyst til å se hvordan den ser ut. Der var det lokka igjen. Jeg husker bare... Fantastisk godt! Oi, sa! Jeg husker bare det at den andre, den lukta veldig godt. Det gjør den her også. Det har en veldig sånn citruslukt i produktene fra den, i hvert fall det vi har fått, da. Men den føles veldig deilig på huden, da. Kornene er ikke for store, men de er ikke veldig små heller. Så jeg vil bare anta at det her er noe du tar på deg, smører inn i huden, og så vasker du det av etterpå. I hvert fall veldig fornøyd med den her. Jeg lurer på om det her var spoiler-produkter den måneden her. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg har sett spoiler-produkter den måneden. Jeg lurer på om det var den her, for jeg mener at jeg husker at vi skulle få noe av et merke vi hadde prøvd før. Så jeg lurer på om det var den her. Jeg vet i hvert fall at de fikk den her i boksen i USA den måneden her også. Ja, ok. Fikk de den her. Ja. Det var en veldig fin verdi på denne esken her. Det var dyre produkter, nå var det ikke alt som var original størrelse. Men jeg vil jo si at jeg er veldig fornøyd med denne boksen her. Ja. Nei, jeg er absolutt kjempefornøyd med denne boksen her. Det er... To tomler opp til Glossybox, sier jeg bare. Yes. Vi kan jo gjøre som vi alltid gjør, så kan vi vise dere hva vi er mest glad for og minst glad for. Vi kan begynne med det vi er minst glad for, da, sånn at vi kan avslutte på en positiv tone. Det jeg er minst glad for er den løse øyenskyggen, bare fordi at jeg tror ikke jeg kommer til å få veldig mye bruk for den. Og det jeg er minst... minst begeistret over er eyelineren, bare fordi at jeg er ikke flink til å bruke de her. Jeg kan ikke, det ser jeg, så det blir streker overalt. Men jeg kan jo øve, så kanskje jeg får det til etter hvert. Men dessverre så var det den her som var minst morsom for meg denne måneden her. Mest glad for og mest begeistret for, der klarer ikke jeg å velge, så jeg viser to. Og det er peelingen, fordi at jeg har ikke en veldig bra peeling, så jeg gleder meg til å prøve den her. Men selvfølgelig, leppestiften fra Makeup Store er også veldig høyt på lista. Ja. Det var... Vår Glossybox den måneden her, utrolig bra boks. Veldig fornøyd. Skriv gjerne om du har fått noe annerledes, eller hva du syns om din Glossybox. Hvordan farge fikk du på leppestiften? Hvilket nummer? Hvis du har fått Glossybox. Så kan du skrive det i en kommentar under. Hvis dere har lyst til å følge oss på sosiale medier, så finner dere linkene her på YouTube ned der, og på bloggen over der. Så
lik gjerne den videoen her, og abonner hvis dere har lyst til å se mer, så snakkes vi. Ha det!